Alright, så hei så folkens, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal, mitt navn Norvin. Og I dag så vi tilbake med Søringen tirsdag på en tirsdag. No shit, Sherlock, du seriøs? Ok, vi starter her nå, Skal hoppe rett ned her nå, og fikk dere, en veldig bra chestplate. Det superbra, vi bare springer. Nå ser jeg at jeg har en person bak meg her også. Har han sverd? Det jeg veldig usikker på, jeg ikke sikker på det om han har svært eller ikke. Men I alle fall, vi skal komme oss over det her. Han der skjer I alle fall har muligens har det bra, kanskje. Ja, han har selvfølgelig noe sånt der, ja. Og han kommer selvfølgelig til å følge etter meg. Han ble forresten targetet I forrige runde, så det jo ikke det artigste heller. Jeg har liksom... Ok, nå stopper han. Ok. Ok, det bra. Nå føler jeg at det veldig lenge siden jeg har spilt Isa de Rosa. Nå føler jeg at det veldig lenge siden jeg har spilt det også. Så da det egentlig bare så her at nå jeg mer allerede. De sikkert enda mer folk her nå som enda mer tryhard. En siste gang jeg har spilt så igjen, for det noen uker siden nå altså. Det noen uker siden nå. Ok. Skal vi kjøre nå? Så vi trenger et sverd. Jeg har ikke verdens beste armor. Jeg har en carrot, jeg har en iron ingot, og så har jeg en iron chestplate. Jeg vil ikke ta på meg iron chestplaten helt ennå, før jeg da får meg et våpen jeg kan da kjempe mot andre folk med. Så hvis jeg heldig, så får vi I alle fall noe sånn her for eksempel, I kista her. Har vi noe bedre her? Der fikk vi et sverd faktisk. Da kan jeg ta på den her. Skal vi se her nå, for at jeg bare... Tullmann her litt, vennje. Jeg går best. Det var noe bedre boots egentlig inn her. Jeg vil gå leggings. Ok, det trenger ikke så veldig mye om, men... Ok, jeg trenger ikke å ta ned her. Vi skal bare opp hit, og så skal vi ta siste her, hvor du fikk fant en rod. Og så fant vi litt mer mat. Det jo superbra at vi tar med også. Skal vi se her nå. Bare legger vi inn dere her. Sånn, der. Yes. Må I hvert fall vente på den på utsida. Vi venter på den. Kjem igjen. Oi, det var noen ekkan her. Ok. Ok. Vi tok en. Han hacka, og vi tok en. Jesus. Jeg bare så for meg. Det var bare så døden I øynene mine. Rett og slett. Han der hacka han. Typisk, ass. Det så typisk. Selvfølgelig. Så det hacker, da. Selvfølgelig. Og med min flaks, så kommer det en person nå. Ja, det gjør det. Han der. Herlig. Kommer alltid en person bak meg, og så clean opp meg. Whenever. Og sånn, så kommer alltid folk, ass. Han faktisk på taket der også, så det kan muligens, vi kan være at vi klarer å ta han. Skal vi se, det jo pressure. Vi har ikke så veldig mye håp igjen. Men I hvert fall, vi kan prøve I hvert fall å ta han. Skal vi se, vi kommer oss inn her da. Nei, men du. Tating. Kom igjen. Nei, vet du. Wow. Hei. Der så ut jeg. Ok, da tar vi det nå. Nei, vet du. Sweet. Fikk vi også... Fikk vi også noen andre fine ting også. Skal vi se nå, der pressure. Oi. Nei, da fikk jeg ikke til å... Sånn. Der vet du, herlig. Så mens vi kan, skal du si, mens vi bare... Han kommer nå I hjørnet, ja. Det vet du. Hello. Skal vi se nå, får vi se om vi får noen bra hits på han da. Skal vi se nå, om vi får lukken til bort hit. Skal vi se om vi får noen bra hits på han. Nei, det selvfølgelig traff han ikke, men jeg fikk noen hits I hvert fall på han. Vi ser om jeg kan hoppe ut og bare vannet. Tusen takk. Sånn, da får vi ta den. Herlig. Herlig. Droppet dere tingene her som jeg ikke trenger. Skal vi se her nå? Oi, sånn. Vær snill. Sånn, ja. Sweet. Og så må jeg ta på den og den, og da har vi I hvert fall litt bedre armor. Supert. Hvorfor en så treg da? Ok, men man må komme etter da, Kom igjen da. Please. Der, sånn. Sånn. Ok. Jeg tror I alle fall lurte litt den jeg. Hvorfor holder jeg på å gjøre sånn her med bua egentlig? Skjønte ikke jeg. Sånn her, sånn. Hvorfor gjør jeg sånn her? Ja, shit nå jeg. Fokuser litt på å få litt andre ting. For eksempel en bue. Så finner jeg string her, så ble jeg ganske glad. Men det fant jeg jo selvfølgelig ikke. Og sikkert ingenting andre her heller. Det ikke, vet du. Så da vet du, da må jeg komme meg videre bortover. Det den kiste med bare en bowl inne.
Så du trenger det, ja. Hva er et skutt høyt, ja? Et skutt skutt høyt. Oi, han her har fått et splint til. Da legger jeg, nå legger jeg, vet du. Ok, skal vi se her nå. Jeg kommer fra det i livet, i alle fall. Nå trenger jeg noe melon nå. Bare snill ikke kom, for nå trenger jeg å bli rødt. Men de her er teams, og bare fake at de ikke er det. Det er jeg usikker på. Vi ser at det er ingenting her, ok. Det var nesten, det var nærme. Og der vet du, der er det faen lett match. Der er det faen lett match. Au. Skal vi se nå, om vi kan, kom igjen. Han så kom han bak og clean upa, det var det jeg skjønte. Åh, det var så nærme. Åh, men uansett, 1.7, jeg husker å skifte det, det var mye bedre i alle fall å spille med. Det var mye bedre, det var så mye bedre, og det var egentlig ganske artig å spise vagen, faktisk, det var ganske artig. Selv om det var litt, det var litt sånn frem og tilbake, noen ganger så fikk jeg bra skudd på han, eller noen ganger så slo han bra, og noen ganger så gjorde han det samme til meg, og så videre, men der. Så jeg må si tusen hjertelig takk for at du så på Jon her, det er alltid superartig og utrolig koselig at dere ser på videoene. Det synes jeg setter stor pris på. Så dere får ta og legge deg en like hvis dere likte videoen, dere får kommentere, så får dere abonner, så får dere ha en riktig god dag videre. Ok, ha det bra.